Hei alle ivrige IKT-PedMook-studenter. Mange studenter har spurt meg om går det an å begynne å studere før vi liksom starter opp i januar 2018? Og svaret er ja, på noe av innholdet kan du begynne å studere. Nå er det sånn at nå er jeg inne i det ekte kurset, og det ser du med at det er litt rød skrift her. Fordi at her har jeg satt inn noe av viktig informasjon. Og foreløpig, når denne filmen blir laget, så står det at modul 1, IKT og læring, og modul 2, digital studieteknikk, nå er klar for å begynne å studere. Så der kan man begynne å ta quizzer og gjøre oppgaver som ligger inne allerede. Så vær så god, start gjerne å studere. Det er viktig å få med seg at formelt så starter ikke studiet før i midten av slutten av januar, så det er først da dere kan forvente at vi er veldig aktive i diskusjonsforumene i Canvas og i Facebook-gruppa. Men mange har jo en lang juleferie blant lærere, så her er det egentlig bare å hoppe i det og begynne å studere. Her er det en fallgrue som lett mange kan gå i. Vi har jo opplyst allerede at hvis man går på bit.ly/IKT-PedMook-open, så kommer man til denne siden som er en kopi av hvordan kurset så ut i 2017. Den kan alle mennesker i verden få tilgang til. Men for å få tilgang til innleveringsmapper, da må du gå om denne adressen, heofinstructure.com, og logge deg på med feide brukernavn og passord, og da kommer du inn på denne siden. Du ser forskjell med at det er rød skrift i det som er den virkelige kurssiden. Så er det store spørsmålet da, hvordan kommer man inn her? Vi har jo to grupper studenter på IKT-MOOC. Det er de som har søkt IKT for lærere før 1. mars 2017, eller søkte inn på Restetorget på 30 studiepoengskurset august-september 2017. De av dere som har fått opptak til begge to, dere bør nå bare gå inn på Studentweb og godkjenne utdanningsplanen deres, og dagen etterpå så vil dere være inne i dette ekte rommet med innleveringsmapper og quizzer. Men så til de av dere som var 2/3 av studentene i høst som ønsker fleksibelt opptak. Dere må gå inn da på denne åpne siden, og hvis dere titter nederst på siden her, så står det «Du kan søke opptak som student og ta eksamen her». Og hvis man da trykker på denne linken, da kommer du inn til informasjonssiden om studiet, og ganske langt nede her så ligger link til søknadsskjema, og så fyller du ut det. Vær klar over, som i fjor, så er det sånn at det kan ta opp til en uke før man får fleksibelt opptak, og man får en e-post når dette fleksible opptaket er foretatt, og da dagen etter du mottar denne e-posten, så vil du få tilgang og kunne logge deg inn i hovedkurssiden vår. Når du kommer inn på denne siden, så anbefaler jeg deg å scrolle litt nedover. Her ligger det en video. Riktig nok er dette videoen fra vårsemesteret 2017, men veldig mye av innholdet i videoen, den er viktig og kommer også til å være for studiet som det kommer til å se ut i 2018. Så hvis du begynner å studere på forhånd, så er det et godt tips å se den gamle videoen. Men så er det viktig at alle ser en ny video som jeg kommer til å legge ut 10. januar 2018. Der vil man få den oppdaterte, presise studieinformasjonen som gjelder for hele vårsemesteret 2018. Da får jeg ønske deg lykke til med studiene for deg som er tidlig ute, og følg med på denne hovedsiden. Etter hvert som det blir nye moduler, så kommer jeg til å legge inn hva som er tilgjengelig øverst på siden i Canvas her, og jeg kommer også til å poste i Facebook-gruppa, som du finner link til her, til hvilke moduler som nå er klart til å begynne å studere. Utover det, så vil jeg ønske deg en riktig god jul hvis det ikke har vært allerede når du ser denne filmen, og et riktig godt nytt år hvis ikke nyttårsaften har vært også. Ha det bra!